Ukens program tar for seg Norges Cup senior her på Lygna, i tillegg til U23-NM i sprint. Vi har også en rykende fersk junior-verdensmester med oss i studio. Velkommen til en ny utgave av På ski. Marte Mælem Johansen ble nylig verdensmester for junior i Romania. Vi har blitt kjent med talentet. I tillegg serverer vi blant annet høydepunkter fra finalene under sprinten på Lygna. Jeg lovet dere en junior-verdensmester i studio, og Amalie Håkonsen Os, velkommen til oss. Tusen takk. Junior-VM i Romania, det ble en gedigen opptur. Det ble en medaljesanking uten like. Hvordan var det å være en del av det? Nei, det var jo kjempegøy. Når laget gjør det så bra, så blir det en ekstra sånn, god stemning i gruppa. Og, ja, det var en veldig bra tur, og når vi lykkes så bra, så, ja, så er det veldig, veldig lykka. Det var litt usikkerhet før VM om det skulle bli VM i det hele tatt på grunn av snø. Hvordan var forholdene egentlig? Når vi kom dit så var det jo ikke snø i det hele tatt. Så jeg tenkte, det her blir spennende å se. Men så hadde de noen snølagere nedi lia på en måte. Så de jobbet jo veldig bra og fikk til det beste som kunne egentlig gjøres der. Så jeg var veldig imponert over forholdene. Men det var jo ikke de beste forholdene som jeg har gått på. Det var jo noe av det dårligste. Vi må snakke litt om sprinten. Du ble juniorverdensmester. Fortell om det. Nei, det var jo helt utrolig deilig og ja, egentlig litt ubeskrivelig. Jeg følte meg veldig bra i prologen og gikk en grei kvartfinale. Og i semifinalen så følte jeg meg helt rå. Og i finalen så ja, fløyt egentlig alt bare som det skulle, og det var sykt digg. Det har også vært sprint her på Lygna. Du har sprintet i den gamle løypa her. Hvordan var den nye? De har jo laget en ny løype nå. Ja, den nye er jo helt annerledes enn den gamle. Du har en veldig hard og lang bakke på slutten som kommer til å skille veldig mye. Og så har du, løypa er jo mye lenger. Vi brukte vel rundt, ja, Katrine som vant brukte vel 3.45 i prologen, og det er jo veldig lang sprintløype. Så før så har det vært veldig flatt og ganske kort da, så det er noe helt annet nå. Vi skal se litt hvordan det gikk med deg og de andre jentene litt senere i programmet, men først skal vi se hvordan det gikk med guttene. Lygna skisenter viser seg i flott vinterdrakt under NM U23 og Norges Cup for senior. Mange sterke navn på start, men ikke alle klarte å finne veien til finalen. Sterke sprintere som Håvard Solås Taugbøl, Timo André Bakken og Thomas Nordtug måtte alle stå på sidelinjen, men en nybakt U23-verdensmester øynet muligheten til nok en titel. Ja, det gjenstår å se da, det er finalen igjen, så det er i hvert fall en annen kar som vi skal kjempe om titler med. Men nei, det her egentlig var bonus, jeg hadde ikke forventet å være med så lenge, så nei, jeg gleder meg. Hva skal til for at det blir fullklaff i finalen her da? Nei, altså jeg tror jeg begynner å få igjen for utholdenheten min, og at de andre begynner å bli stive, så jeg prøver bare å kjøre på, får vi se. Hvordan er løypa? Nei, løypa er tøff den, så den er jo krevende den siste bakken å klare å gå ordentlig diagonal her. Så den er utfordrende og god sprintløype. Simen Hegstad Krygger ble utfordret av blant annet storfavoritten Pål Golberg. Men det var Fredrik Riseth, løperen fra Lynski, måtte se mest opp for med tanke på U23-titelen. Pål Truan Aune fra Steinkjær, Andreas Myran Sten fra Leksvik og Sindre Oddberg Palm fra Spydeberg hadde også sikret seg plass i finalen. Fredrik Riseth tok teten ut fra start, tett fulgt av Andreas Myran Sten og Pål Truan Aune i tigerdrakt. Inn i siste bakke var Myran Sten i tett, men Pål Golberg kom fort i innersporet. Fredrik Riseth skygget av Simen Hegstad Krygger, mens tigeren Pål Truan Aune hadde måttet gi et par meter. Pål Golberg banket til i bunnen av stigningen og satte umiddelbart press på de andre i feltet. Andreas Myran Sten var først over i diagonal, mens Golberg og Riseth staket seg til en liten luke ned til resten. Men Simen Hegstad Krygger reagerte lynkjapt og tok opp jakten mot toppen. Hegstad Krygger klarte ikke tette luka, for ute på oppløpet var det fortsatt Pål Golberg i tet. Fredrik Riseth så ut til å ha god kontroll på trioen som kjempet om tredjeplassen. Golberg fant enkelt, mens Fredrik Riseth jublet vilt for andreplass og U23-mester. Nei, det har vært et ring med mye action. Det har vært jævlig artig. Og jævne dueller egentlig, så har det vært artig å gå skirinn jeg. Og
følte meg egentlig bare sterkere og sterkere i dag, så det var en veldig god dag. Det blir ikke seier, men en U23-titel, hvor mye betyr det egentlig? Nei, det betyr egentlig aldri mye. Det er det beste ringet jeg har gått i år, tror jeg det må være. Og det passer bra på en sånn dag som denne når det er NM. Da. Så det smaker godt når vi nærmer seg sluttet av sesongen og klarer å holde opp trøkket. Vinneren var også godt fornøyd med resultatet. Nei, det er jo klart det er moro å vinne skiren. Jeg har vært en litt stanget sesong og har ikke fått godt som jeg ønsket, så det er moro å vise litt form. Det er det. Det er NM her neste sesong. Hva tenker du om denne løypa og det du har opplevd her i dag? Nå gikk vi jo klassisk nå, det er skøyting til neste, så det blir en litt annen greie, men det er en solid sprintløype som skiller de beste fra de neste beste, så det er veldig fair løype. Pål Trøa Naune hadde det lengste beinet og la beslag på tredjeplassen. Det nærmer seg vår, og snøforholdene vil sakte, men sikkert bli dårligere. Vi har tidligere sett på forskjellige måter å legge på klister, men vegrer du deg fortsatt, kan dette tipset være midt i blinken for deg. For denne sesongen har en ny type smørefri ski inntatt markedet for fullt. Med en teknologi produsentene selv mener vil revolusjonere markedet. Man har feller integrert i sålene, ikke bare på én type ski, men på mange typer ski, fra alt fra nybegynnere opp til supermosjonisten. Og det teknologien dreier seg om, det er å ha en ski som fungerer på alle typer snøforhold, alle typer temperaturforhold, som gir deg sikkert og trygt feste, men samtidig også god glid. Atomic sin versjon av teknologien har fått navnet Skintech, og fellen består av ull fra angora-geiten. Det som er spesielt er at man har byttet ut fiskeskjell fra gammel ski og erstattet det med feller med mohair-hår. Og det som er med mohair er at det gir deg feste på alle typer snøforhold. De fleste skiprodusentene har nå modeller på markedet, men det er naturlig nok forskjeller mellom produktene. Både lengden på fellen, tykkelsen på fellen, men også da hvor mye hår det er. Så det er det som skiller de forskjellige leverandørene. Ved hjelp av denne nye teknologien håper produsentene at flere vil kunne komme seg ut i sporet uansett føre. De som ikke kan noe om smøring og ikke har tid til å smøre, og tilby et produkt som kan passe for de for å senke terskelen og komme seg ut i sporet. Altså det er noe som alle leverandørene kan tilby nå, og vi tror at dette vil være med på å revolusjonere skisporten ettersett og få flere ut i skiløypa. Mange sterke navn her på Lygna. Hvordan er det å komme hit som nybakt juniorverdensmester og skulle kjempe mot seniorene? Nei, det er jo, å gå i seniorklassen er jo alltid veldig tøft, og det er små marginer. Komme hit som verdensmester, det tenker jeg egentlig ikke så veldig mye på. Det må man bare legge bort. Og, ja, kanskje noe mange forventer at jeg skal gå veldig bra, men jeg bare går så bra jeg kan. Neste år så tar du steget opp til seniorene. Det er det siste års junior nå. Hvordan tror du overgangen blir? Nei, den blir jo veldig tøff, men jeg har jo gått mye med seniorene i år, eller en del i hvert fall. Jeg føler liksom at jeg på mitt beste kan matche dem, så jeg er ikke skremt, men jeg er forberedt på at det kommer til å bli tøft. Vi skal se litt høydepunkter fra deres renn litt senere i programmet, men vi skal også bli kjent med nok en juniorverdensmester. Marte Melum Johansen, hun vant også i Romania. Hva kan du si om hennes prestasjoner der? Nei, det var helt rått. Hun gikk et helt sykt klassisk renn, og hun var i veldig god form. Så ja, veldig gøy at Marte fikk det til. Hun er en god venninne, så det var veldig gøy. Marte Melum Johansen sto også på startstreken her på Lygna. Vi møtte talentet. Jeg har vokst opp med langrenn, men jeg har på en måte drivet med flere idretter også. Så ble det til på ungdomsskolen at jeg droppet ut håndball og fotballen og ville satse fullt på langrenn. Da jeg trivdes veldig med det og hevdet meg bra. Da. Hei, jeg heter Marte Melum Johansen, jeg er 18 år, og jeg går for Østre Toten skilag. Jeg er en ganske sånn allrounder, som ja, egentlig hevder meg greit i både distanse og sprint. Men ja, favoritten min er jo egentlig klassisk distanse. Da. Både ja, litt kortere til litt lengre, bare egentlig, men klassisk er vel det jeg
generelt er best i, da. Som førsteårs junior ble det 2 gull i NM, samt seier sammenlagt i Norgescupen. Hun fulgte opp med 2 sølv og 1 bronse i NM året etter, og ikke minst et imponerende gull i europeisk ungdoms-OL. Jeg følte meg egentlig ganske bra fra start, og ja, gikk jo alt jeg hadde, da. Og fikk positive sekunderinger egentlig hele veien. Men det var veldig sånn at når jeg kom i mål og skjønte at jeg hadde vunnet, liksom, det gikk liksom ikke opp for meg med en gang, da. Det var utrolig stort, og vi hadde medaljeseremoni på kvelden også, som var veldig spesielt. Når du står der øverst og nasjonalsangen kommer på, så ja, det var et stort øyeblikk. Denne sesongen har vært den eneste stor opptur for Marte, spesielt i 5 kilometer klassisk. Det ble seier i mønstringsrennet på Åsen. Hun fulgte opp med en førsteplass i Norgescuprennet på Hovden, før hun reiste til Romania og junior-VM. Der gikk hun rett og slett bort og ble junior-verdensmester, på tross av at hun fortsatt har 1 sesong igjen i eldre junior. Jeg føler jeg har mye å gå på, egentlig, både på teknisk og på kapasiteten, da. Så ja, det er vel egentlig bare å... Jeg har ikke hatt så mye hardt, egentlig, bare måtte få inn de siste hardøktene, på en måte, i hvert fall spesielt på skøyting, lengre distanser, som det er det, på en måte, jeg føler jeg må trene mest på, da. Sesongens siste mål er NM på Gåsbu. Her er juniorverdensmesteren storfavoritt til klassiskrennet. Langsiktig så håper hun å kunne ta steg videre mot toppen som senior. Jeg vil jo prøve å bli så god som mulig, da. Så det må jo bli å komme inn på elitelag senere, da, og få representere Norge på det høyeste nivået. Eventuelt OL og VM også, det er jo en drøm. Andre jente ut, Marte Mælum Johansen, og hvis hun går i tet nå, Oddbjørn, så er hun direkte i en superfinale. Martine Lorgen Øvrebust har jo da rekorden på 23,5. Ja, det var litt sånn fin staking ut. Fikk litt ordentlig trøkk i stavene der. Får vi se noen på tur inn i svingen. Ja, det blir hakket bedre. Får vi se om hun får litt trøkk i det. Ja, hun treffer i hvert fall bedre. Så hun er på muligheten der når hun kommer inn her. Får vi spennende å se. Ja, 23,4. Det betyr 0,1 sekund. Og tar ledelsen altså med det. Jeg synes det gikk helt greit. Jeg føler ikke at jeg brøt lydmuren, men ja, helt greit. Nå venter en superfinale mot 3 av de andre største talentene i Norge. Hva tenker du om det? Nei, det blir gøy. Det blir spennende å se hva vi skal gjøre, så får jeg se hvor hardt jeg klarer å bite fra meg der. Her ser vi resultatlisten da. 23,4, 0,1 foran Martine, og det betyr at hun er direkte kvalifisert til superfinalen og kjemper da om 50 000 kroner. Ja, hun startet litt småpent, men så kom det seg bra på slutten her, og jeg tror det var avslutningen som gjorde at hun greide dette her. Marte er utvilsomt et stort talent for fremtiden, som også har hatt en veldig, veldig bra sesong så langt i år. Vi er, som dere vet, på Lygna skisenter, og her skal det arrangeres NM neste år. Det har skjedd store endringer her den siste tiden, og med meg i studio har vi leder for Lygna skisenter, Terje Nilsen. Velkommen. Takk. Du kan jo fortelle litt om hvilke endringer dere har gjort med tanke på NM neste år. Ja, vi har gjort store endringer. Vi har jo bygd en helt ny stadion, og vi har jo bygd en helt ny sprintløype. Det betyr at alle løyper her på Lygna har jo en avslutning som er helt annerledes enn det vi så før. Det er jo en stadion som har vært mye mer bredere og mye mer kompakt, og som gjør at den blir bedre tilrettelagt for NM neste år, altså for TV og for det som skal skje da. Kommer vi til å se enda flere endringer før NM neste år? Ja, vi skal gjøre en del endringer for å kunne få sluse publikum inn i anlegget, for vi skal jo ha publikum i hele lia som vi ser bak oss her. Og
der må vi jo gjøre en del, for vi regner jo med at det kanskje, eller vi håper og vi tror at det skal komme 30 000 mennesker hit i løpet av 4 dager, og da må vi tenke logistikk i forhold til å få folk inn og få parkering og alle de tingene der. I tillegg så skal vi jobbe med en ny vei inn i anlegget, og det skal bygges et nytt veiakryss, og så da kanskje det aller viktigste da, det er jo at vi skal bygge en ny rulleskiløype, som betyr at Lygna skisenter blir et helårsanlegg som kan brukes både til langrenn og skiskyting, både sommer og vinter. Vi skal se hvordan jentene gjorde det i sprintløypa i dag. Terje Nilsen, tusen takk for at du tok turen hit til oss her i studio. Alt lå til rette for en spennende finale i kampen om U23-gullet blant jentene. Marte Bjørnsgaard fikk en tøff jobb mot junior Lotta Udnesveng. Det blir veldig spennende. Nå er vi bare to under 23 igjen, da. Så jeg har vært sikret pallen, så... men ja, vi får se. Hvor mye vil et U23-gull bety det? Nei, klart, det er jo et mesterskap, så det hadde vært veldig kult. Men der er juniorjente du skal kjempe mot her i finalen. Ja, det er ikke hvem som helst heller, så hun er rå, hun altså, så det blir en tøff fight. Nå kan alt skje, så jeg får bare gunne på. Hva skal du gjøre for å få til et knalløp her nå da? Nei, jeg tenker å prøve å gå litt taktisk for en gang skyld, så får jeg bare trøkke til litt opp siste bakken, er det viktige, tror jeg. Elitelandslagsløper Katrine Harsheim var storfavoritt til seieren i finalen, men hun fikk sterk konkurranse fra rekruttlandslagsløper Barbro Kåle og ikke minst Mari Eide, som har en verdenscupseier i lagsprint på merittlista. Den sjette jenta i finalen var Anna Svensen fra Team Veidekke Nord-Norge, som med andreplass i prologen virkelig hadde ankommet Lygna med fin form. Katrine Harsheim satte skikkelig fart inn mot siste bakke og fikk noen meter til resten av feltet. Marte Bjørnsgaard fulgte nærmest, men Lotta Udnesveng på bakskyene. Barbro Kvåle hadde foreløpig sisteplass, men mye skulle endre seg i bakken. Harsheim viste seg å være i en liten klasse for seg og holdt avstanden ned til de 5 andre jentene. Det utviklet seg til en skikkelig fight om andreplassen. Marte Bjørnsgaard lå best an, men Mari Eide utfordret fra høyrekanten. En samlet gruppe i det bratteste partiet, men det skulle strekke seg ut over toppen. For inn på oppløpet var stillingen litt annerledes. Katrine Harsheim kom i ensom majestet og kunne kruse inn til Norgescup-seier. Bak ble det et spurtoppgjør mellom Barbro Kåle og Mari Eide. Men ikke nok med det, U23-gullet endte også i et skikkelig spurtoppgjør. Marte Bjørnsgaard og Lotta Udnesveng var lenge side om side, men den eldste viste seg å være sterkest. Marte Bjørnsgaard er årets U23-mester i sprint. Nei, det er veldig moro. Jeg fikk det litt på slutten her, det ble litt tøft mot Harsheim og Co. Så, men jeg er jo godt fornøyd med å ta U23-seieren, det er jeg. Hvordan er det å gå med de som også er eldre, da, og det skal være et mesterskap? Jo, det er høyt nivå i dag, altså. Det er jo World Cup-løpere, så det er moro å prøve seg mot de beste. Hvor mye betyr en titel? Nei, klart. Det er jo U23-mesterskap, det er liksom ikke så stort, men klart, det er jo et mesterskap, så det er moro å gå til topps. Også en viktig seier for Katrine Harsheim etter en litt trøblete sesong. Jeg er veldig, veldig fornøyd faktisk. Det var min første finale i år. Jeg måtte ned på Norgescup-nivå for å komme til finale. Så veldig, veldig, det smaker faktisk veldig godt. Det er tøff konkurranse også her, og jeg måtte virkelig skjerpe meg hele dag. Men jeg hadde en bra dag og klarte å gå bra på ski og fikk veldig god trening mot det som er med her neste år. Ja, for det er NM her. Hvordan var egentlig løypa? Kjempefin. Det er den fineste klassisk sprintløpet jeg har gått hele mitt liv. Så veldig, veldig bra arrangør å lage et så bra klassisk løp hvor du kan bruke alle teknikkene. Nå er det en skøyting neste år da. Tror det er noe helt annet, men jeg har i hvert fall prøvd løypa. Den var tøff. Barbro Kvåle tok andreplassen, men Mari Eide på tredje. Vår gjest Amalie Håkonsen Os endte på 9. plass.
Samtidig som Norgescup og U23-NM foregår her på Lygna skisenter, så er det også Vasaloppet i Sverige. Her er en liten smakebit av hva dere får se neste uke. Da går vi bak kulissene på Team Santander. Det er mye som skal på plass for å hevde seg et renn som Vasaloppet. Neste uke følger vi løperne og støtteapparatet i Team Santander i forberedelsene og under selve rennet. Lurer du for eksempel hva eliten spiser før rennet? Da blir du kanskje overrasket, men det finnes grunner til alt, og de får du i neste ukes program. Som dere ser så har vi et veldig spennende program for dere neste uke. Vi har som vanlig kommet til veis ende. En halvtime, det går fort. Lygna har fremstått som en perfekt skistadion, men før vi runder av så er vi nødt til å ha ukens spørsmål. Premien denne gangen er denne flotte lampen gitt av XXL, men du må vite svaret på ett spørsmål. Hvilken norsk langrennsutøver er med i årets utgave av Best av de beste på TV2? Gå inn på poski.no eller på våre Facebook-sider og gi ditt svar. Jeg gleder meg til Vasaløpet neste uke. Det håper jeg dere gjør også. Vi ses!